Oi, sånn. Ja. Ja, det i orden. Ja, det naboen min, bakstikstuen. Det gikk bra. Ja, dere, nå skal jeg på turné i høst, og jeg kommer snart til det nydelige hjemstedet ditt, og jeg har med en enda nydeligere damelig, nemlig Kristine Gulbrandsen. Ja, no more shed. Ja, og når og hvor jeg kommer, det ser du her. Her, ja. Det er ikke så vanskelig å fatte. Jeg håper vi ses da.